Du nevnte tidligere at du har fått veldig mange folk som har prøvd å ringe deg opp gjennom sommeren. Vi har en kar som har prøvd å ringe deg veldig masse, men aldri fått svar. Du kan kikke her. Jeg ringer, men det er bestandig opptatt. Du har visst delt ut nummeret ditt til alle som vil ha. Eller kan det være at du automatisk trykker avvis når du ser det er mitt nummer som det ringes fra? Gabrielle, jeg trodde det var meg du hadde kjær, men min kjære Gabrielle, du byr deg fram til alle og enhver. Gabrielle, dette er ille. Du er jo blitt en jævla flyfille. Okay, okay.